vallen. Hysj nå. Hysj nå, to. Slapp av. Det var dere som informerte dette. Ja, det var din idé, Petra. Ikke skyld på meg. Du hadde ikke trengt å være med. Du hadde blitt forbannet hvis vi ikke ble med. Dere er frie mennesker. Dere kan ta egne valg her i livet. Hei! Forstår dere hva dere har gjort? Vi stikker. Kom an, du i hvert fall. Ja. Er det mulig? Fader, ta henne! Nei, bare la deg være! Horunger! Jeg klarer ikke... Jo, det er det! Jeg er alt bare en lek for deg. Forstår du ikke hva man har gjort? Du hadde gitt blaffen i om Valborg bare lå der. Det var jo hus i jord også, da. Vi må overgjøre oss. Er du helt sinnssyke? Stå opp for deg selv for en gang skyld. For oss. Nå snakker vi ikke mer om dette. Jeg er med.